så fort vi ser han går ut av bilen, så må vi bare løpe inn på soverommet og gjemme oss der. Ja. Ja. Der kommer han. Oi, oh, han kikket opp her. Han tar det veldig med ro. Titter han opp, eller? Nei da. Skal vi se. Da er han på vei opp, da. Ja, det får vi hjemme. Det får vi Nei, men i helvete. Nei! Å, fy. Hva er dette for noe? Nei, men... Nei! Hvor er telefonen? Nei! Nei, nå driver vi. Nei, vi har jo forlagt. For meg igjen. Jeg må sette meg. Er du gæren? Har du sett så flott? Ja, ja. For meg. Nei, jeg tenkte at du fortjente dette, så snill som du var mot meg. Ja, men nå, dette er jo 10 ganger mer enn jeg noen gang kunne tenke meg å få det. Er du gæren? Faen meg. Jeg har sett noe, så jeg må reise meg på titt. Ja, vi må gå ned og kikke litt. Ja, jeg må det. Se her nå. Nei, sett deg. Det er det verste jeg har sett. Se her, da. Dette er noe annet enn det du hadde. Jeg har ikke holdt et tår her igjen. Nei, ikke noe vits å holde en, heller. Magnus har gjort alt dette for deg. Ja, det er elskverdig. Jeg vet, jeg har ikke ord. Kjenner du det igjen? Nei. Altså, sånn kjøkken kan du si jeg drømte om siden jeg nesten flytta hit, men at de skulle komme opp hadde jeg aldri trodd. Så jeg vet ikke hva jeg skal si, om jeg skal få takke deg. Eller takke dere. Det er jo min takk til deg, da. Jo, for alt sammen. Jo, når du ville bo hos meg, så var det bare en glede, det. Ja, vi hadde det fint. Jeg hadde det veldig fint. Så når du flytta, så savnet jeg deg. Ja. Det må jeg innrømme. For du er mitt første barnebarn, og... Så måtte vi jo slenge på en liten sånn, da. Ja, nei, nei. Her er plass til Storhamar-sjef også, om du skal ombestemme deg. Det skal ikke opp her. Nei, nei.